Frokosten min i dag før jeg drar, eller før Robin kommer og henter meg så vi skal på jobb, er et grovt rundstykke med leverpostei og sånn bossengurka. God morgen! Jeg rakk ikke å si god morgen før Robin hentet meg i sted, så jeg sier god morgen nå, når jeg har kommet på jobb. Jeg er litt tidlig ute, som alltid. Men det gjør ingenting. Men jeg vil i hvert fall bare si god morgen, og så ses vi når jeg er ferdig på jobb. Hallo. Jeg er trøtt i trynet mitt. Jeg har vært tidlig på jobben i dag. Så jeg vil liksom ikke øye lokkes opp igjen nå. Jeg var tidlig på jobben i dag. Jeg er skikkelig sliten. Men jeg skal til det i dag, så jeg gleder meg. Han har lagd middag og ordnet og styret og sånn, så jeg slipper å gjøre det. Så det blir deilig. Så vi skal bare kose oss og sånne ting. Og i morgen så er vi bedt på middag til foreldrene. Så da skal jeg på middag til svigers, som det heter. De er veldig hyggelige. Og så skal jeg treffe søstrene første gang. Så det er veldig hyggelig. Det gleder jeg meg til. Så nå er det, hva skal jeg si? Jeg må pakke litt hva jeg skal ha med og sånn, og så skal jeg dusje og ordne meg litt før jeg reiser til den. Så må jeg innom farmor, fordi jeg har kjøpt tunfiskeolje til farmor. Så hun likte visst å ha, hva hun sa hun spiste for noe? Hun kokte pasta, og så hadde hun da tunfisk, og så hadde hun litt løk og paprika og sånn, og så hadde hun på masse hvitløksdressing. Jeg bare, ja vel. Men det er sikkert godt, hvem vet. Men i hvert fall, jeg skal sitte ned på sofaen i 2 sekunder, merker jeg. Fordi jeg er sliten. Så jeg skal gjøre det. Og så skal jeg gjøre alt det jeg sa jeg skulle gjøre. Du vet den følelsen. Ha, nå så jeg nesten litt sånn engelakt ut. Der. Unnskyld, du vet den følelsen når du skal sitte på sofaen i 5 minutter, og så sjekker du klokka, og så har det gått 50. Morsomt. Så nå skal jeg kjappe meg og dusje. For nå er det plutselig, begynner jeg å få dårlig tid. Og det er mørkt her. Why is it so mørkt? Wow! Der! Ok, jeg begynner å bli klar. Jeg fant den kjolen her i skapet. Den går sånn cirka til knea. Kan ikke si at jeg husker å ha brukt den før, så da tar vi den på vårs nå. Det er ikke noe sånn egentlig sånn pyntegreie, men jeg tenkte at jeg synes den var skikkelig fin, så da vil jeg bruke den. Så da, det er morsomt å finne klær i skapet man ikke visste om. Så nå skal jeg egentlig bare tømme telefonen min sånn at Pia har klippet som jeg har til vloggen i dag på PC-en, til når hun skal redigere vloggen. Og så skal jeg kjøre. Det er det jeg skulle si. Så takk for i dag. Det var ikke mye jeg var med, men Pia vlogger mer i dag. Men nå drar jeg, så da ses vi i morgen. Da er arbeidsdagen over. Jeg sitter nå bare og venter på Robin. Han er så snill at han kjører meg hjem også, så jeg har kjøpt en liten gave til den da, vet du. Fordi at han er jo så snill og kommer og henter meg og kjører meg hjem. Og neida, neida. Så nå, ja, jeg stemplet ut for 10 minutter siden eller noe sånt da, men det regner ute, så jeg sitter heller her og venter enn å stå ute. Så det er like greit. Jeg merker at det blir en veldig stille og rolig kveld i dag. Jeg hadde så mye planer, men det tror jeg går. Ok, mye planer hadde jeg ikke. Noen planer hadde jeg, men jeg tror det blir gjort om på gitt, fordi at jeg merker det at jeg er skikkelig sliten. Så en stille og rolig kveld på sofaen, og så gå og legge meg tidlig. Ja, takk. I morgen så skal jeg bruke veldig mye av dagen på å vaske og rydde i leiligheten. Vi har også lyst, eller vi, hva, se, sliten. Jeg har lyst til å ommøblere på rommet mitt igjen. Jeg vet at det er ikke lenge siden jeg gjorde det, men jeg tror jeg har kommet på aircondition. Jeg tror jeg har kommet på enda en, eller en
annen måte å ha rommet mitt på, som jeg kanskje kan få enda bedre plass på. Så det gjenstår jo å se da når jeg har gjort det, men jeg hadde egentlig slått meg med ro med sånn jeg har det nå, men jeg tror jeg skal gjøre om på det. Det er liksom, jeg blir jo aldri fornøyd tydeligvis, men jeg tror det at den måten jeg har tenkt ut i hodet mitt nå blir bedre på i forhold til tingen er at jeg har veldig lite rom og overraskende mye møbler, fordi at jeg trenger liksom plassen. Så jeg tror det at hvis det blir sånn som jeg har tenkt ut i hodet mitt, så tror jeg det blir bra. Jeg har det med å tenke at rommet mitt er større enn det det egentlig er. Heter jeg liksom, når jeg sitter sånn og tenker gjennom det i hodet, liksom sånn når jeg planlegger, så er det en ting, og så kommer jeg hjem og så blir jeg sånn, åja, rommet mitt er ikke større enn det her, nei, nei, ok, da kan det bli litt vanskelig. Men, vi får se hvordan det går da. Men det blir i hvert fall ikke gjort noe før nå, i morgen, merker jeg. Middagen i dag blir 3 pannekaker. Jeg gadd ikke å lage noe middag, så jeg tok pannekaker vi allerede hadde i kjøleskapet. Det er sånn som man varmer i mikroen. Så da skal jeg kose meg med det nå. Jeg sitter og redigerer videoen som skal ut i morgen. Vi begynner jo på en ny bloggserie i morgen, og det er alltid moro. Og den i august så skal det være back to school, for vi fikk et lite ønske fra Steve om at vi skulle ha sånne type videoer, så det kommer litt sånn forskjellige videoer nå fremover. I morgen så kommer det en sminkevideo med en liten sånn bonus hårfrisyre ting. Men jeg skal ta også hilse til Kajsa, for jeg fikk en Snapchat, så jeg tenkte jeg kunne liksom gjøre det nå, for jeg glemte det, for at jeg har med å glemme sånne ting, derfor pleier jeg å skrive det ned, men nå tenkte jeg, ja, da filmer jeg det med en gang. Så her ser dere øya til Guro. Guro har filmet en sminkelook til videoen, og så kommer da en veldig kjapp og enkel hårfrisyre fra meg på slutten av videoen. Vi skal også hilse til Sara. Nå må jeg gjøre det alene siden Guro ikke er hjemme, men Sara har sendt oss en melding på Facebook og lurt om vi kan hilse til oss. Så, hei, Sara! Jeg sitter og ser på You Got Mail. Det er en av de fineste filmene jeg vet om. Meg Ryan og Tom Hanks er et av favorittfilmparra mine. Tom Hanks er bare favorittskuespilleren min av alle skuespillere. Forrest Gump er en av de beste filmene noensinne lagd. Så jeg koser meg med film og Netflix i dag. Dere kan kanskje det uttrykket når katten er borte, danser musene på bordet eller noe sånt nå. Når Guro er borte, spiser Pia opp isen eller kronsisen med jordbær. Jeg sier natta nå, sånn at jeg får redigert vloggen og sånn at jeg kan gå og legge meg, for jeg begynner å bli veldig, veldig trøtt. Men vi ses i morgen. Tusen takk for i dag, og så får dere ha en flott dag. Natta.